please tell us the first thing that pops up in your head when we say some words? Love. Sex? Skal vi skrive om sex i skolen, Misa? Bea skriver om det. Ja, hva vet Bea om sex, liksom? Jeg skal ha fest fredag den 14. Har du lyst til å komme, eller? Det betyr, vil du knulle? Ja, hva har du tenkt å gjøre da? Jeg aner ikke, jeg. School. Sorry. Ja, altså, unnskyld, altså, jeg holdt på å si sex igjen. Jeg sa det i sted, ikke sant? Og da ble på en måte hele hodet innstilt på akkurat det. Skjønner dere?